Som lege på sykehus så tar vi imot pasienter som har vært hos fastlegen eller på legevakten og trenger mer hjelp, mer behandling. De tar vi imot her på mottaket, og noen dager så jobber jeg i mottaket. Andre dager så kan jeg være på en avdeling hvor pasienter som har blitt lagt inn ligger. Da behandler vi dem der. Vi har også klinikker hvor pasienter kommer på sånn dagopphold eller kortere besøk. Hei, Jasna Rivic. I dag er jeg i mottaket og tar imot pasienter som fastleger og legevakten har sendt til oss. Jeg har tatt imot en pasient som har vondt i magen. Og jeg har undersøkt en som har vondt i et bein. Og kan du fortelle meg kort hva som plager deg? Det er smerte i magen. I magen. Så har jeg hatt litt hjertekramp. Ja, du har hatt vondt i brystet. Vondt i brystet. Og... Har du noen sykdommer fra før? Nei. Nei. Jeg valgte å bli lege, for jeg er veldig interessert i realfag. Både fysikk og kjemi og biologi. Og jeg ville ikke bare jobbe med ett fag videre. Da oppdaget jeg at medisin har alt sammen. Og det har vært veldig spennende å lære seg så mye om kroppen. Skjønne hvordan den fungerer og hvordan ting skjer. Og så kunne reparere det. Skal jeg bare gå og analysere den, så kommer jeg tilbake. Det jeg liker best ved jobben er å jobbe med det akutte. Når det kommer en akutt dårlig pasient som har vært i en ulykke eller blitt akutt dårlig, og man må gjøre ting fort, minutter teller, og man må tenke klart. Og ofte er pasienten såpass dårlig at de ikke snakker, og da må man gjøre litt detektivarbeid for å komme i mål og finne ut hva som har skjedd, og hva som er den beste behandlingen videre. Hvor lenge har det vært sånn? Det har vært litt til og fra noen uker, men jeg synes at det ble mye verre i går. I går, ja. Det spesielle med yrket er at det er så stor variasjon. Når du først blir lege, så kan du bli så mangt. Du kan være håndverker og jobbe som kirurg, eller sitte på et fastlegekontor og ha ansvar for en del pasienter. Du kan jobbe på en indremedisinsk avdeling på et sykehus. Du kan bli psykiater. Det er rom for alle. Kjenner jeg på den andre? Og her har du ikke vondt? Nei. Nei. Nå skal vi ta litt blodprøver av deg, og så tar vi bilder av begge føttene. Da vil du bli tatt opp på røntgenavdelingen. Så ser jeg på bildene, og så kommer jeg tilbake til deg. Så får du vente her i mellomtiden. Så snakkes vi. Takk for nå. For å bli lege så må man ta realfag på videregående, og så søker man seg til medisin på universitetene her i Norge eller i utlandet. På studiet så blir man utdannet til å være en helt vanlig lege, og så er det stedet man arbeider på og avdelingen som utforme deg som lege, og det er veldig varierende. Kan være lege som bare jobber med hjerte, lunge og nyre, som vi kaller indre medisiner, eller så kan være kirurg. Og da er de menneskene som liker å jobbe med håndarbeid av praktiske, liker ofte de fagene veldig godt. Jeg liker det detektive i medisin, og har valgt å bli indre medisiner. Jeg skal bli geriater. Det vil si en lege for de over 65 år. For det synes jeg er spennende. Innkommer nå på grunn av hevelser i kroppen. Gått opp i vekt fra 78 til 85 kilo. Også forverring de siste to ukene med tiltagende tungpust. Det kan være til tider veldig mye belastning og mye press. Mye ting som må gjøres. Og det som er mest belastende er nok at det... Man skal ikke gjøre feil. Og det er ikke det at man ikke,
ikke skal, men det, hvis man gjør en feil, så får det ganske drastiske konsekvenser. Jeg synes jeg har lykkes i jobben når en pasient som har vært veldig syk kommer seg. Når jeg ser noen som var veldig dårlig enn da de kom inn, går til fots ut av sykehuset og takker for et opphold.